dagens planteportrett er Cephalopetandra echirosa. Dette er en løvfellende plante fra opprinnelig Kenya. Det kan finnes også i Uganda, Etiopia og noen steder i Somalia. Altså, denne planten her kommer opprinnelig fra områder hvor det er løvfellende trær, eller busker for så vidt, og vokser i ganske sandholdig jord. Så hva er det den krever for å trives i en norsk stue eller vinterhage? Den trives i ganske mye sol. Men tatt i hensyn at mestparten av denne kodeksen der, som er egentlig en oppsvulmet rot, vokser enten fullstendig eller delvis under jord, så kan denne kodeksen stå skyggefullt, men stammen med blader bør få masse lys. Planten er i Cucurbitaceae-familie, og som andre Cucurbitaceae, altså i slekt og med for eksempel agurk, den vil ha en del gjødsel. Så veldig viktig å huske at i vekstsesongen fra cirka mars til september-oktober, så bør den få nok vann, varme, lys og gjødsel. Jeg gjødsler alle mine planter med akkurat samme gjødsel som er Super X. Det bruker jeg for alt plante. Så bør stå i ren mineralsubstrat. Her bruker jeg grov, fordi den er ganske sukkulent, ganske tykk rot. Så den står i vulkastrat, den kan stå i vulkaponico, som er ganske grov. Den er dannet av perlit, zeolit og lava. Den er uøtslet da. Gjødsel jeg tilfører separat. I motsetning til de fleste andre Cucurbitaceae, så danner den ikke så mange ranker, slik at den blir uregjerlig, så sånn sett så er den ganske ryddig. Den danner ganske få ranker da. Så det som dere ser, og det som også dekorativt har, den kodeksen, dette er en rot, rotstak, rot. Og den ser nesten ut som et utbrudd av lava som renner ned, eller nesten som den har smelt og så videre. Veldig ruglete og flott dekorativ rot da. I vinterhalvåret, altså i Norge fra slutten av oktober, november, til slutten av februar, begynnelsen av mars, så går den i dvale på grunn av mangel på lys, og da tvinger vi den i dvale. Og når den står i dvale, så bør ideelt sett ikke få temperatur under pluss 15 grader. Laveste pluss 10 grader. Og da bør den stå tørt. Vanlig stuetemperatur, har man den i stua, så vanlig servantvindu, vestvind kan gå, østvind kan også gå faktisk, for den vokser når det er nok lys her i Norge da. Ellers så er det veldig enkel plante. Hvis den skal ha skadedyr, eller skal det skje slik at den får skadedyr, så er det veldig enkelt å håndtere. Enten sprøyte det med løsning av nymolje og grønnsåpe. Man kan klippe ned planten, rankene her, helt klippe ned. Og så sprøyte med ren rød sprit, vaske med tannbørste, gammel tannbørste og sal og såpe og så videre. Så kodeksplanten er veldig enkel å håndtere når det kommer til skadedyr. Så jeg håper dere blir interessert i denne flotte saken her, og det er ingen to som er like på grunn av denne dekorative stammen der da. Jeg har den i terrakottapåte, men det kan godt stå i plastpåte. Egentlig bedre kanskje at den står i plastpåte. Så håper det er flere av dere som blir interessert i denne flotte planten da.